Dette Jakt- og fiskepodden, en podcast fra Statskog. Hjertelig velkommen til Jakt- og fiskepodden. Det en podcast som lages av Statskog i uvurderlig samarbeid med Norges Jeger- og Fiskerforbund. I dag skal vi ha et tema med litt sånn ekstra smell i. Vi skal rett og slett gå inn på rifleammunisjon. Og nå, allerede ved innledningen, så holder jeg på å nærme meg grensa for min kunnskap, men vi har med oss en ekstra ekspert her i dag. Vidar Nilsen, hva vil du si det beste kalibret? Hun brette den i hoppet. Ja, det får bli 30.06. Ja, Ja, nei, vi skal gå litt sånn rolig og forsiktig gjennom det. Vi har med oss informasjonssjef i Jeger og Fisk, Espen Farstad, hei. Hallo. Og ikke minst fagsjef i Statskog, Jo Inge Breisjøberget. Hallo, hallo. Jeg tror vi må starte litt sånn enkelt. Når bruker man egentlig rifle og rifleammunisjon på hvilken type av jakt? Ordet fritt. nei, det vil jo være når du skal ut og jakte og treffe et vilt med et presisjonsskudd. Da snakker vi stort sett om all type jakt som på lengre avstand enn det man bruker hagle til. Lenger enn 30 meter, og eventuelt på det meste av storviltjakt. Og i hovedsak stillestående vilt. Og det enkle på en måte elg, selvfølgelig, hjort, villrein, og så kommer vi ned på rådyr, men der begynner å åpne seg muligheter for ulike typer av våpen. Hvis vi går noe videre, da, det minste dyret du kan skjøte med rifle, det rådyr? Nei, kan skutte egentlig alt. Da. Alt. Men, Rypejakt med salong jo helt vanlig. Ja. Okay. Bever, hæra, rev, ikke minst. Stiller store krav til skuteferdigheter og kaliber og kuler og krutt. Kan vi snu på, er det noe vilt du ikke kan skjøte med rifle? Nei, ikke av det som jaktbart. Nei, men nå svarer dere på det legale på en måte, hva som lov og hva som ikke lov. Men det er ikke praktisk å bruke rifle til all jakt. Ikke nødvendigvis, men Nei, det lov. Det er lov, Det ikke noen grense for hvor smått vilt du kan skyte med elgbørsa di, da, for å si det sånn. Men for eksempel, da, for å følge opp en Espen, du går vel kanskje ikke på jakt på høsten på rypejakt med rifle, mens derimot på vinterjakt kanskje, mer aktuelt? Helt klart. Det noe med at da trykker ut i rypen så godt, og det typisk vil være litt for lange held til hagle. Eller at du kombinerer at du går med hagle og har salangrefle eller finkaliberrefle i sekken. For eksempel, så at hvis det blir litt lengre held, så kan du velge å jakte med refle. Det kom du med et lite stikkord. Nå det mange forskjellige våpen, så det får vi veve inn i historien. Men du kom med et stikkord som heter kaliber. Hva betyr ordet kaliber egentlig? Ja, altså kaliber, det i utgangspunktet diameteren på prosjektilet, eller diameteren på løpet. Det varierer litt på betegnelsen om de bruker diameteren på prosjektil eller selve løpet på rifla. Men det vi i dagligtale kaller for kaliber jo egentlig hele patronnavnet. Alle patroner har et navn, for eksempel 308 Winchester. Da står 308 for diameteren på prosjektilet i tusendels tommer. 308 tusendels tommer diameteren på prosjektilet, og Winchester da produsenten som fant opp akkurat den Tok patent på den patronen. Mens tyskere med sin grunnhet ville kalt det da 762 ganger 51, typisk da. For da 7,62 millimeter diameter på løpet, og patronlengden 51 millimeter. Ok. Skal du ikke spørre hva slags favorittkaliber da? Spørre nå. Ok, Inge. Hva favorittkaliberet ditt da? Hvis vi må velge en, bare en, jeg har flere favoritter, men hvis vi må velge en til alle en jakt jeg driver på med, så det 6,5. 6,5-55. 6,5-55. Ja. Hva det for noe?
Nei, det var et veldig populært kaliber. Det var jo brukt som militærkaliber i Norge, i Kragen vår, for eksempel, Krag Jørgensen. Og nå har vi brukt det som skyttelagsvåpen i mange, mange år. 6,5, 55, altså 6,5 millimeter kule, og så 55 millimeter lang. Diameterkule. Og selv de siste årene så har til og med amerikanere fått øye opp for 6,5. Det er mulig å lade patroner med moderat og mild rekyl, og kan få flat kulebane og skute prosjektiler veldig langt. Det liker amerikanere. Men det er et ideelt kaliber å trene med, for det er låg rekyl og veldig presist. Og det er kanskje, til de standardkalibrene, kanskje det mest ideelle på rådyr. Og så er det noen som synes det er litt snøyt på elg, men det er jo på henne du treffer den stort sett, og har solide kuler. Og rimelig ideelt både på rein og hjort. Og så kan du skutte småvilt med det. Type jakter jo en del på tapp. Jakter tiur og ærane på tapp. Og da er ikke 6,5 ikke overkill. Skutter hæra med dem. Er heller ikke overkill der. Da vil en 30-6 med Vidars favoritt bli litt i meste laget, vil jeg si da. Det var min favoritt. Så det er rett og slett et tullespørsmål som jeg fikk et ordentlig seriøst svar på. Hva er favorittkaliberet ditt? 308. 308, ja. Og jeg er jo mye mer pragmatisk og enkel i tilnærmingen enn disse gutta her, som er eksperter, og han argumenterer jo godt for 6,5-55, ikke sant? Og Vidar har sin 30-06. Jeg har 308 rett og slett fordi at da jeg skulle kjøpe meg min første rifle, begynte å jobbe i Jeger- og Fiskerforbundet, så hadde vi en legendarisk ansatt som het Sven Stenbrenden, en av jegerprøvens far, får vi nesten si, innføringa i Norge. Og jeg gikk til Sven og sa, hvordan kaliber skal jeg kjøpe, Sven? Og så sa han at, kjøper du 308, så skal jeg holde deg med treningsammunisjon, sa han. 308 var jo forsvarskaliber i gamle dager, og han hadde jo lange, grønne remser med treningsammunisjon som han hadde fått med seg fra Forsvaret eller Heimevernet eller Lodvar, så jeg hadde jo treningsammunisjon helt frem til i fjor, faktisk, av de der gamle 308. Så det var helt pragmatisk. Da slapp jeg billig ut av det. Hva? Det var kaliber AG3. Yes. Så den, og 308... Heimevernssoldater fikk da type, i hvert fall ei lekke pølse i året, med 200 skudd. Ikke sant, så da fikk jo jeg dette fra han, så det var helt pragmatisk. Men dette har jo vist seg for meg å være et veldig bra kaliber. Jeg bruker det på hjortejakt, jeg har skutt elg med det, jeg har skutt årene på topp med det. Og jeg bruker det på... Og jeg bruker det. Jo, men jeg later jo som, jeg kan dette her nå da. Ja. Jeg nevner i fleng. Ja, og jeg har brukt det på mye på rådyrjakt. Det funker helt fint for meg, så det er helt greit, og det er helt innenfor. Og jeg tror, hvis vi summerer opp her da, for det er de 3 mest vanlige kalibrene i Norge vi prater om nå, 306, 308 og 6,5. Og jeg har gått over, så jeg kan velge kaliber, så jeg bruker 308 på elgen jeg nå. Jeg har brukt 6,5 i alle år, nå er jeg verdt, og nå kjører jeg 308. Men de kalibre her er de mest vanlige, og hvis det du skal drive med allsidig jakt, så vil jeg anbefale å velge en av de 3. Ja. Og litt etter hvor mye du trener. Det er dyrere patroner i 306 for eksempel, enn i 308. Enn i 6,5. Du kan kjøpe skyttelagspatroner i 6,5 som er billigere enn i 306 for eksempel. Men skal du utvide horisonten og reise litt rundt i verden, så vil en 3006 vil du få tak i uansett hvor det er i verden. Vil du få tak i? Det er du ikke med 6,5. 308 vil du få tak i overalt i hele verden. Så det er litt i bruksområdet, men ja, jeg som jakter elg og nedover, så er 6,5 et glimrende valg når du skal jakte småvilt. Da blir fort 306 og 308 kanskje i meste laget. Det er som sagt de 3 mest vanlige patrontypene som blir brukt på storviltjakt i Norge, og de er jo alle 3 er jo også da tidligere forsvarskalibre, som Jo Inge var inne på. 6,5 ble brukt i Kragen for lang tid tilbake, og deretter, etter krigen, så var det 3006 som ble brukt i Mauser, og så kom da 308 ble brukt i AG3. Nå har ikke de betegnelsene militært, da det er noen, de blir kalt 762 ganger 51 er 300 samme som 308 Winchester, eller ja. 63. Ja. 762 kort og lang, men det trenger man ikke å tenke på. Altså vi bruker nå de amerikanske... Skytebanen trenger å tenke på det. For alle vi har vært på skuddebanen og hørt om de som har skutt i kaliber 30 idiot. Ja. Det er da du trener 380 i en 306. Ja. Altså, da er det ikke som på hagle at du kan bruke kortere patroner enn det som står på
kammeret ditt. Altså når du skyter med rifle, så må du bruke akkurat den patronen som børsa di er laget for. Så selv om jeg i min 3006 får plass til en patron som heter 308 Winchester, så bør du ikke trekke i avtrekkeren med det. Kanskje det? Nei, det vil smelle, sannsynligvis kommer kula helt fint ut også, men hylsa er ikke tilpasset det kammeret, og du kan i verste fall risikere at våpenet ditt går i lufta. Du har i hvert fall ikke noen garanti for at det ikke skjer, så... Dere står da på børsa di? Det er veldig lurt da, at du ser på børsa di at hvor det står stemplet hvilket kaliber du har, og sjekke at det er det samme som står på den pakka med ammunisjon du skal bruke. Du skal jo utgangspunktet ikke få kjøpe patronen i feil kaliber da, for du har jo kaliberet på våpenkortet ditt. Når du skal kjøpe patroner til en rifle, så skal du ikke klare å få kjøpe patronen i feil kaliber i utgangspunktet. Men det er jo, jeg har vært forvent på at folk skutt i 380 306, og det behøver ikke gå bra. Liksom, nå begynner vi å snakke kaliber og bruksområder og sånne ting, men jeg kunne godt tenke meg, Vidar, at du dro en liten forklaring først. Altså, når vi sender av gårde et skudd på jakta, jeg er opptatt av jakta i dette, ikke sant? Så skal jo vi oppnå et dødelig skudd. Hva er det som skjer? Altså, vi sitter med en svær patron. Mye av dette er jo hylse, og tar jo ut igjen. Selve kula er jo så stor. Hva skjer når det treffer dyret? Hva er et dødelig skudd, på en måte? Kan du si noe om det? Det som skjer er jo, hvis vi tar utgangspunkt i storviltjakt her, så er det som skjer at den kula, den kommer ut av løpet i en... Som et skudd? Som et skudd i ganske høy hastighet. Sånn rundt 800 meter per sekund er jo utgangshastigheten pluss minus i alle de patronene som vi har nevnt her til nå. Det måles ved utgangen av rifle, ikke sant? Utgangen, ja. Og så vil jo hastigheten avta litt underveis. Og rifle som har et rifleløp, altså riller i løpet, de er jo skrudd rundt, da, så man får spinn på kula. Det gjør at han holder seg stabil, og at du får et presist våpen, og at kulene treffer akkurat der du sikter. Og når ei storviltkule treffer, den skal jo da være såkalt ekspanderende, så betyr det at den svamper seg opp og blir seende ut som en sopp, som gjør at vi får en stor sårkanal gjennom hjerte-lungeområdet, som er det området vi skal sikte på. Og da får du høl inn, ødelagte lunger, kanskje også høl ut igjen, blodtrykksfall, dyret svimer av og dør. Hvis du bare treffer kjøtt, går den gjennom da, normalt sett? Da vil det stort sett lage et stort kjøttsår, da, så om å gå gjennom og holde på å si hvor store skader det blir, vil jo avhengig av om du treffer bein eller... Hvis du ikke treffer bein, så svamper den seg lell? Ja. Det er i motsetning til kuler for militært bruk. Det er utlært å bruke ekspanderende kuler. Altså i krig så bruker vi helmantel som skal lage lite skade, mens kulen her er å lage for å lage en stor sårkanal, og i prinsippet lage en stor skade da. Men vi skal heller ikke lage for stor skade, som skal svampe opp og bli, i hvert fall dobbelt så stor diameter som kula har i utgangspunktet, og lage en stor og grei sårkanal gjennom hjerte og lunge, og få rask utblødning og rask blodtrykksfall. Mens vi er der da, er det ofte at det går splinter fra dere, eller holder den seg som en enhet? Og da er vi inne på liksom kvaliteten på kulene da. Så vi anbefaler jo til storviltjakt at man bruker det vi kaller solide kuler, som holder godt sammen, sånn at de ikke splintrer i mange deler. Og moderne storviltkuler, de har jo litt sånn ulike måter å sørge for at kulene ikke går i oppløsning. Skal vi få den der gode svampen, så må da gjerne blyet inne i kula, og den kobbermantelen som er liksom rundt kula, det må holde sammen når den kula svamper seg opp. Og ofte så har man løst det at man har lodda blyet og mantelen på utsida. Lodda kuler. Lodda de sammen. Bonded kuler eller lodda kuler, da holder de godt sammen. Litt dyrere, men bedre kvalitet. Ja. Du ser at vi brukte enten en kjemisk prosess eller en slags limeprosess der blyet er festet i mantelen, så at det ikke skal slippe. Blyet holder sammen. Ikke bare smelta utpå, men...
Det er en prosess da, og de holder seg sammen og har det vi kaller høy restvekt. Så når du plukker, hvis du finner en i skinnet på andre siden, eller finner en sittende inntil et bein, inntil skulderbeinet for eksempel, så vil du se at den kula, eller hvis du veger den kula etterpå, renser og veger, så vil du se at den har nesten samme vekt som når du skjøt den. Hvis det er veldig god kula. Som materiale, er det relativt likt i kulene, eller er det store forskjeller? Det tradisjonelle er at man har en kobbermantel rundt kula, og så en blykjerne inni. Og så har vi også kuler som det er større andel kobber i, altså en rene kobberlegeringer eller messingkuler for den del. Har det mulige navn? Det kaller vi gjerne for, hvis kula er laget av et enkelt materiale, kaller vi det for homogene kuler. Så en kule som er laget av en ren kobberlegering kaller vi en homogen kule. Men de kan også være konstruert da med en sånn hullspiss, et høl i tuppen, som gjør at de svamper seg opp sånn som det er kravet da, til ekspanderende ammunisjon. De vil jo som regel aldri splintre seg noe voldsomt. I den grad det kan gå av noen småbiter av de, så er det da kobber og ikke bly da, så det kan jo være et greit alternativ. De dyrere kulene vi prater om, de bondekulen, de er ofte litt dyrere kuler, og så har du mer konvensjonelle, altså de gamle typen blyspiss da, som ikke har lodde, mantel og bly, så vil de avsette mer bly i kroppen, altså at de splintrer mer og vil kunne avsette mer bly. Og det er det jo da forsket en del på, det skal vi ta i en senere episode, det med blyavsetning, for det er uheldig. Og så er de bondekulen ved treff i bein, så vil de kunne lage en liten sky av små blyfragmenter. Og bly er... Ja, det er tungmetall som har kan ha en del uheldige helsevirkninger, så det skal vi ta i den senere episode. Men en konvensjonell, gammel blyspiss, den slapp da en hel del bly, og i dag bruker de fleste helgjegere ikke, bruker da bondekuler. Her var det gjerne et prisspørsmål. De gamle konvensjonelle var billigere lade. Vi hadde en kule som heter Norsler, som var veldig populær. Da var den bakdelen var hel, mens bakdelen til kula var skilt med en vegg, en mantelvegg, og så framdelen var en ren konvensjonell blyspiss, og den etterlater seg ganske mye bly i kroppen. Og tyskere har jo hatt en del kuler som har avgitt veldig mye bly. Altså, kula nærmest er eksplodert, det er splintere. Og det går vi i hvert fall her i Norden vekk ifra. Vi vil ha solide kuler. Men alle svamper seg, og det er veldig viktig for å ta livet av dyret på kort tid. Ja. Men og skjer det ofte at en kule ikke svamper seg? Nei, det skjer nok veldig sjelden hvis man bruker kuler som er beregnet på å svampe seg, men det kan jo skje da, hvis det er en patron som er alt for svagt ladet kanskje, så hastigheten er for dårlig når man treffer, men normalt innenfor normale skuddhold på storviltjakt, så går det her bra. Og det kan skje type med de homogene kulene som vi prater om da, kobber, det å legge en kobberkule på en ambolt og så slå på den, kontra en blykule, så vil jeg se her som er hardest. En kobberkule er ganske hard, og villrein kan være lettskutt hvis du skutter den bak bogen, rådyr kan være lettskutt, og da skjer det at du får en veldig liten ekspansjon med en homogen kule. Det kan skje at den ikke svamper opp ordentlig og går mer eller mindre rett gjennom. Vi har et annet element, det er jo hvor stor energi kommer den kula med i det øyeblikket den treffer dyret. Anslagsenergien. For en ting er hva som skjer ut fra rifla, og det andre er anslaget, som da må avhenge av flere variabler. Det er det. På jakt etter det største storviltet, på elg og hjort og villrein, så er det krav om at man skal ha en anslagsenergi på 100 meter på minimum 2200 hjul hvis du bruker 10 grams kule eller tyngre, og 2700 hjul hvis du bruker 9 grams kule eller mellom 9 og 10 grams kule. Så på det største viltet så er liksom det ene forutsetningen er at kula veier minimum 9 gram, og at han da oppfyller det kravet til anslagsenergi som er satt. Og i praksis så vil alle vanlige jaktpatroner i handelen, i de kalibere som vi har nevnt her nå, de vanlige storviltkaliberne, med tunge nok kuler, de vil i hovedsak oppfylle krava.
Det noen unntak, da. Ja, for da begynner vi liksom over i unntaket da, med 6,5 som mitt favorittkaliber. Det nevnte jeg kanskje i sted. Så skal du kjøre homogene kuler, som vi prater om nå, kobberkuler, som da lettere enn bly, så blir typisk, skal du ha en tungnuk kule da, i 6,5, så blir den veldig lang for å få den tungnuk. Og de blir ustabile. Og en måte å løse det på å gå ned og ha lettere kuler. Men elg vil ikke merke forskjellen, så den dør likevel, tar en lett kule, men anslagskravet fortsatt, så i den grad det kommer et blyforbud, så kan det være at vi må se på det anslagsenergikravet for at vi fortsatt skal kunne jakte med 6,5. Og det uten å gå på akkord med dyrevelferden? Ja. Det det. Jeg synes det høres ut som at 308 et bedre kaliber å anbefale rett og slett enn 6,5 når det en uavklart blysituasjon her, Bresjeberget. Ja, eller hvis vi bare skal jakte elg, så jeg enig med det. Ja. Men jeg tror til nye jegere der ute som lurer på det her, så det rådet Espen fikk. Velge et av de standardkalibrene, kanskje 308 eller 306 da, hvis du skal jakte elg. Det et veldig trygt valg. Vi driver med alt mulig annet rart. Men de her fungerer, du trenger ikke noe annet enn det her hvis du skal jakte. I hvert fall ikke hvis pris på ammunisjon en faktor, så det i hvert fall ikke noen grunn til å velge noe annet. Det jo helt klart der man oftest finner rimelig ammunisjon kaliber 308 Winchester og 6,5 ganger 55. Så da å velge et særere mindre vanlig kaliber med jaktpatroner som koster 50 kroner og oppover, og treningspatroner til 20 kroner, hvis det gjør at du skyter mindre, fordi patronene så voldsomt dyre, så... Både rekkyl og dyre. Mye rekkyl, dyre patroner som du føler du ikke har råd til å trene med, så da velger hele standard. Til mitt forsvar. Så 6,5 da. Den har veldig mild rekkyl, og det å teste på soldater. Altså soldater har vi jo mengdetreninger vi kan teste på. Alle soldater, nesten alle soldater skuter bedre med en mindre rekkyl, et lettere kaliber. Det litt til grunnen til at det har gått over til nå et mer finkalibre våpen. Pluss at du får med deg mer patroner ut i felt da. Men nå snakker vi storviltjakt konsekvent liksom, fordi at det finnes jo folk som kjøper rifle for å jakte skogsfugl på topp. Eller kanskje bare rådyrjakt. Nevnte at 6,5 kunne funke der. Jeg sa kanskje. Jeg tror du var innom det. Ja. Det vel litt som salt, det går på alt. Men vi har 2,22, 2,43 for eksempel, det finnes sikkert mange, jeg kan jo ikke så mye om dette, men jeg vet jo at en del rådyrjegere foretrekker dette. Så dette raske, flattskytende kalibre. Absolutt. Presisjonsvåpen. Ja. Det absolutt et fint alternativ. Skal du jakte opp til rådyrs størrelse og ha en kaliber 2,23 for eksempel. 2,23 Remington. Det også en patron som... Det jo dagens militærpatron da. Den billig å trene med. Priser ingen rekyl. Ja. Og som regel god presisjon i dem, og det finnes gode kuler å få kjøpt. Hva sa du for noe? 2,23? 2,23? 2,23. Og da må jeg spørre litt sånn, det veldig ulike tall der altså. Det amerikansk data. Det også amerikansk nummer da. Vi ville sagt 5,56 millimeter da. Så det var mye enklere med en gang. Ja. Og du vil finne samme patron med flere betegnelser her da. Her må du bare svelge unna, Trond Gunnar. Ja. Det heter 2,43, 2,23, 30,08, 6,5, 55, det om hverandre. Sånn det bare. Men så jeg trøster meg også med at den jevne lytter vet mye mer om dette enn jeg gjør. Så de aller fleste henger med. Sivile betegnelsen 2,23 Remington, som den sivile varianten av den patronen. 5,56. Hva det noe ulempe med disse raske kaliberne da? Masse. Ja, alltid noe ulemper med noe. Ja, fortell. Det kan jo være at her det kanskje spesielt viktig hvis du skal jakte rådyr, at du velger noen solide kuler, så du ikke har noen kuler som bare eksploderer, fordi disse her 22-kaliber-kulene eller patronene blir brukt veldig mye til sånn skadedyrsjakt, spesielt i USA, så finnes mye kuler på markedet som laget for å
rett og slett eksplodere ved treff. En av kulene heter Warmageddon, for eksempel. Akkurat. Og da er jo type blysspisskuler som skal vi si, ekspanderende, men de så ekspanderende at de rett og slett bare blir en støvsky I det de får det minste motstand. Du må vite hva slags patroner du kjøper hvis du bruker denne type kaliber. Så ikke spiselighet på, det du sier? Ja, eller kanskje du faktisk ikke kommer gjennom skinnet omtrent på rådyr før kula borte. Så der det viktig at man litt obs når man skal velge kuler. Da. Hvis du konsekvent skal jakte rådyr, hvis du skal jakte storvilt alt større enn rådyr, så hadde kanskje da hadde jeg vært med på Espen og her 36-308. Hvis du kun skulle jakte rådyr, da hadde jeg gått for 6,5. Og hvis du skal jakte mindre vilt, så kanskje hadde jeg gått på de andre. Men 2,3 og 2,2, de 22-kalibre, det begynner å bli ganske marginalt på rådyr, min oppfatning. Ja, men det lovlig da. Det begynner å bli marginalt. Ja. Det holder akkurat kravet til rådyr, så du kan bruke det. Og stille store krav til bra kuler, og de bra kulene ofte litt tunge, og det ikke alltid at det blir god presisjon I dem, eller at det ikke leverer helt til varene. Okay. Så heller toppjakt enn rådyr med disse kalibrene. Ja. Eller rev. Ja. Og rev fungerer det veldig bra med 223, for som regel kan du få veldig god presisjon I dem, og det kan være en fordel å ha en kule som ekspanderer veldig raskt, og legger at energien I kroppen uten å ødelegge skinnet. Jeg tenker at dette interessant å høre, for en ting på en måte det formelle, det innenfor kravet, så kunne vi bare slått oss til tåls med det, men det viktig å høre liksom, hva litt erfaringer og kunnskap rundt det, hva det praktiske rundt dette her? Og det praktiske jo også at det et fin sånn nybegynnerkaliber, og for den som vil trene mye, at du kan jo få kjøpt ferdig patroner til helt ned I 3,5-4 kroner, så det liksom på halve patronprisen av disse storvilt patronene, og det tilnærmet 0 rekkehyll. Så det jo et kjempefint kaliber å trene med. Hvordan med avstand oppi her da? Hvordan påvirkes det av det vi har snakket om nå? Ja, slik som den 223 vi prater om her da, så har den veldig høy utgangshastighet. Vi prater om de andre storviltkaliber, lå kanskje på typisk 800 meter. Den her kan starte på 1000 meter, og du kan få dem opp I 1200-1300 på de raskeste patronene. Så det veldig kjapp kule, og flat kulebane kan ha en fordel på toppjakt for eksempel, som kan være litt lengre høll. Men det det lette kuler som også ganske påvirket av vindavdrift. Og selv lett kule I 6,5, som jeg nevnte kanskje at det var mitt favorittkaliber, så tar det den ganske mye vind. Forholdsvis mye vind. Jeg skjøter på lange hell, på feltskutting for eksempel, med lette kuler, forholdsvis lette kuler, den tåler ganske mye vind. Med 223-kule, den tåler veldig lite vind. Og det noe å ta hensyn til når du jakter med den type lette kaliber, lette kuler. Og sånn tåler det veldig lite forstyrrelse på veien. Det kan være nok at du borti et strå. Mens en 308, 306, 6,5, den vil I all hovedsak fint klare det. Mens en 223-kule kan faktisk finne på å skeine eller begynne å ekspandere hvis den treffer noe så enkelt som et strå på veien. Eller en veldig tynn kvist. Du nikker, Vidar. Du enig I dette? Absolutt enig. Det særlig hvis man har de kulene som ikke sånn veldig solide, så et strå kan være mer enn nok til at de begynner å skje noe med kula. Dupper de liksom? Nei, de kan skeine I en hvilken som helst tilfeldig retning, eller begynne å ekspandere. Det I hvert fall sannsynligheten for at den treffer en annen plass enn der du sikter. Ja, men jeg tenker sånn, hva med kulefall, hvis det heter? På de ulike... De her har da typisk en ganske flat kulebane. Det mange som etterstreber det da. Så da kan du ha samme sektepunkt på flere avstander, for at det ganske flat kulebane. Og det det jo på de lette kalibra her. Mens en 308 eller 306, det kan gi ganske krum kulebane. Den detter mye når du kommer over 200 meter. Så sånn sett så det ganske viktig å I hvert fall ha øvd en del med det samme kalibre som du bruker på jakt. Bør du øve med på skydebanen? Og så det en kjensgjerning at på storviltjakt, særlig elg, og for så vidt du har gjort, så de fleste skudder på korte høll, og da har ikke det her så mye å si. På villeren kan det bli litt lengre høll, mens på småviltjakt så kan det jo reske at det litt lengre høll. Da først har det noe å si, men på vanlig skogsjakt, om det hjort eller elg, så vil hølla I all hovedsak være korte, og da har ikke det så mye å si.
Men for å ta den helt ned da, 22 kaliber da, eller salonggevær, eller... Ja. 22 long rifle. Ja. 22 LR, som er gjerne betegnelsen på den. Ja. Kan jo også brukes på jakt. Salongrifla kan gjerne brukes på jakt. Hvordan jakt da? Der har vi noen bestemmelser da, som sier at salongrifle i kaliber 22 long rifle kun kan brukes på vilt opp til en hares størrelse, men ikke hare. Ok. Og en hare... Hvor stor er en hare? Ja, hvor stor er en hare? Ja. Er haren større enn en gås? Haren er noe større, den er mindre enn en rev. Mindre enn rev, mindre enn gås, mindre enn tiur, men større enn orrfugl. Ja. Ish. Er det der? Ja, det er det. Så det betyr vel at 22 på egentlig den så her. kan du bruke 22 long rifle på Ryper, trost, ryper, kråke. trost og orrfugl, men ikke storfugl. Røy, ja. Nei, den er tyngre. Det er, Miljødirektoratet har i hvert fall brukt storfugl som eksempel på arter som er for Men det er veldig store, greit så røy inngår vel gjerne i storfugl. Ja, ja. Så storfugl og gås er typisk for stort. Men for å prate om det da, 22 det er min andre favoritt. Jeg nevnte kanskje ikke det da, men det er min andre favoritt, 22. Jeg synes det er helt fascinerende å ha et sånn sterkt lidenskapelig forhold til kaliber, men bare fortsatt, vær så god. Jeg har navn på bæsjen min nå. Men for nye jegere da, så vil jeg starte med en rifle ut ifra det du skal jakte. Skal du jakte elg, hjort, rein, rådyr? Altså start med ei rifle i ett av de 3 standardkaliber jeg sa, og så vil jeg jo kjøpt ei salongrifle til å trene med. Skal jeg ikke undervurdere den, jeg har skutt i tusenvis, og 10 000 av skudd med salongrifle. Og det er et helt genialt treningskaliber, og du får all treninga unntatt rekylen. I tillegg så er patronene fortsatt veldig billig. Og du kan, som sagt, du kan jo jakte med dem. Jeg jakter ryper med dem, for eksempel. Det kan være et greit jaktkaliber, men bare treninga uten rekyl og få all den mengdetreninga du kan gjøre med en salongrifle. Og det er de beste konkurranseskyttere og skutter veldig mye med salong. Så det er helt klart å anbefale å ha som treningsvåpen. Da får du jo treningspatroner helt ned i 60-70-80 øre per stykk. Ja, hvor mye koster patronene vi har snakket om i dag nå? Fra 60 øre og... 60 øre hvis du kjøper litt kvanta på 22 long rifle, eller så kaliber 223 som vi var inne på her, de kan du hvis du kjøper i litt større kvanta, så kan man få tak i treningspatroner ned i 3,5-4 kroner. Kaliber 308 Winchester kan man få treningspatroner kanskje ned i en rundt 6 kroner. Ja, i beste fall. Og litt kvanta. Ja, med litt kvanta og litt tilbud, som det av og til er på noe av disse her standardkaliberen, så kan du komme ned i det. Og så, bortimot det samme kanskje på 6,5-55, og så må du legge på 1 krone eller 2 for 30,06 gjerne. Og så kan det egentlig bli så dyrt som Så går det oppover. Okay. Og typen helt grei jaktpatron med ei bondekule i de 3 storviltkalibre, da ligger kanskje på 35 kroner skuddet. Såpass, ja. Oppover. Jo, men husk at du skyter jo ikke så mange av de der skudda der, ikke sant? Det er ikke her kostnadene ved jakta ligger. Du kan nok finne sånne loddakuler helt ned i en 25 kroner og av enkelte fabrikat, så si at du kan få brukbare jaktkuler fra mellom 20 og 40 kroner stykket, og så er kanskje de rimeligste blyspisskulene du får på en 14-15 kroner, så da er jo forskjellen mellom å velge ei rimelig kule og ei det vi kaller ei god kule er kanskje en 5-6 kroner. Og det kan du spandere på den elgen, da. Du må sette på dette perspektiv, ikke sant? Sånn som jeg som reiser opp til Nordmøre for å jakte hjort en gang i året. Ja. Og skyter jeg 4-5 skudd i løpet av den helga, så er jo det egentlig en god helg, ikke sant? Og da koster det altså 100-150 kroner. Ja. Det er jo det jeg svir av i pølser og boller på Espa, ikke sant? På vei opp. Det er jo ingenting. Nei, så det er jo ikke noe å spare på her. Spare 30 kroner
på, det der, altså. på de, det er ikke noe på de patronene. Men det er ikke det du bruker på skytebanen, da, skjønner jeg. Nei, ja. Men i den grad du skal spare noen ting, da, Så måtte det vært på de bollene, tenker du? I den grad du er opptatt av å spare noen ting, så kan du jo skutte prøver med en billigere ammunisjon, da. Ja. Altså en konvensjonell, en dårlig blyspiss. For det er greit nok, for du har oppfylt kravet, og du kan skutte prøver med den, og så skutter du inn med den patronen du skal bruke på jakt, og bruke en kvalitetspatron på jakt, hvis det er et poeng for det. Men ok, noen er interessert i å trene litt mer. Hvordan gjør man det? Finnes det noe oversikt? Kan man få hjelp, liksom? Kan man få skytetrening? Ja, selvfølgelig. Det er jo fullt av folk rundt omkring på bandene som er behjelpelige. Vi i Jeger- og Fisk-systemet har jo utdannet rifleinstruktører og har et system for dette her sånn. Og oversikt over baner finner du i appen vår, og det er jo ikke måte på hva du finner. Og Vidar, du driver og jobber med dette her. Ja, altså stort sett alle skytebaner som har åpent for jegertrening, de har jo gode folk på standplass. Standplassledere, instruktører som er behjelpelige. Det er bare rett og slett å Terje og Sperre. tørre å spørre. Det er Så ta kontakt med den lokale jeger- og fiskeforeningen, så får du egentlig den hjelpa du trenger. Eller skytterlag, og vi må Ja. ikke glemme at det er skytterlag rundt hele Norge, og det er ofte i banen et samarbeid med Jeger og Fisk og DFS, eller at de har hver sine baner. Og på alle banene jeg er på, om det er Jeger og Fisk sine, eller om det er fellesbaner, eller DFS sine baner, så er det folk som har utrolig peiling. Og hvis du vil, så får du hjelp. Og det er en greie i Norge. Det ble sagt lenge at vi hadde ett bedehus og ei skytebane i alle bygder i Norge, og det er nesten sant ennå. Det er utrolig mange skutebaner i Norge. Og de fleste blir holdt i hevd, blant annet på grunn av de pliktskudda og storviltprøver. Og det, du skal ikke reise langt. For i Danmark for eksempel, det er nesten ikke finnes skuddebaner. Enormt press på skuddebaner. Eller prøve å lage en ny skuddebane i dag, for eksempel. Og særlig tettbebygde strøk. Så det er en kvalitet vi har hatt i Norge. Det er jo en folkesport å drive med skyting i Norge. Det er jo sikkert en del av våre lyttere som ikke vet. Du har jo vært konkurranseskytter selv. Ja. Og farta rundt. Du har skutt i Jeg har vært på mange baner. utrolig mye skudd. Og utrolig mange forskjellige plasser. Ja, jeg har det. Du har vært bekjent med mye folk. Du har vært kjent med veldig mange rare steller i Norge. Og det skuddebaner er det overalt. Og kvaliteten på skuddebaner i Norge er veldig høy. Nå i dag er det stort sett elektronikk på alle baner. Det er veldig høy kvalitet på dem, og blir holdt i hevd. Og du får hjelp hvis du vil. Så Det er rett og slett du bare oppfordrer folk til å være flinke til å spørre. Altså, lurer du på noe med å skru på kikkerten din, eller hva slags patroner du skal velge, så spør de som jobber på skytebanen. De er stort sett bare glad for å bli spurt, og de fleste øser gjerne av all den kunnskapen de sitter på. Så. Og ikke minst å bruke de her banene. Skal vi opprettholde de i fremtiden, så er det avhengig av at vi faktisk bruker dem. Og alle jegere har gett å trene. Det er ferskvare. Jeg har jo drevet med konkurranseskyting, vet hvor mye du må trene for heller ved like formen. Og det er ferskvare. Og alle jegere burde ha trent, de fleste jegere burde ha trent mer, er min påstand. Burde ha skutt litt mer. Du tar ikke skade til det også. Og ammunisjon er jo ikke så dyrt da, at vi kan trene litt. Før vi går helt ut, så skal vi ta en liten viktig ting til slutt. Det er når du har kjøpt ammunisjon og ikke har brukt den. Altså oppbevaring av ammunisjon. Hvordan bør man gjøre det? Ja, hvordan du ikke bare For før så lå det på loftet nemlig, at med AG3-en. Ja, nå skal jo alle våpen oppbevares i et godkjent, FG-godkjent våpenskap. Og hvis du har plass inne i skapet, så må du gjerne oppbevare ammunisjonen din inne i det skapet sammen med børsa. Du kan oppbevare inntil 2000 skudd, det er lovlig å oppbevare i våpenskapet sammen med våpen. Men det er ikke noe krav om at ammunisjon skal oppbevares i våpenskap sammen med våpen. Sånn generelt utover det så skal det oppbevares adskilt fra våpen, og det skal være under særskilt lås. Og det vil jo si at du kan låse ned ammunisjon egentlig i hva som helst av låsbar innretning. Om det er et låsbart... Det er det som er springende punktet. Det skal være låsbart. Ja, låsbart garderobeskap, eller en låsbar skrivebordsskuff. Det er det at det skal være under en eller annen særskilt lås. Kiste, kasse. Så er det vel slik, du kan oppbevare noen flere 22 patroner, stemmer ikke det? Jo, Eller 5000, maks det du kan oppbevare hjemme er inntil
10 000 patroner, eller hvis du har 22 long rifle, så kan du ha 5 000 av de i tillegg. Så jeg tror det 5 000, 22 long rifle og 10 000 patroner for øvrig, det holder jo for de aller fleste jegere. Da har du trent til sesongen. Skutt til 5022 skudd, da har du trent til sesongen. Har du behov for å oppbevare noe mer enn det, så må du søke politi da. Ja. Nei, takk for en veldig ryddig og fin gjennomgang. De av lytterne våre som har tips både om rifle og rifleammunisjon, men gjerne annen type jakttips eller fisketips som flere lyttere kunne hatt glede av, send dem gjerne inn på jakt-og-fiskepodden@statskog.no, eller bruk Messenger inn på Jakt- og fiskepodden sine Facebook-sider. Send tipset, oppgi navn og adresse, så hvis det blir lest opp her, så kommer en uvurderlig t-skjorte i posten. Takk til Jo Inge Bresjeberget, takk til Espen Farstad, og takk til Vidar Nilsen. Hjertelig velkommen til nye episoder i Jakt- og fiskepodden.